Fra samme programserie, og takk for det, så der dukka det jo opp også et nytt begrep. Altså det doble fuss. Ja, det var det jeg som fant på. Fordi at vi skulle ha en umulig artikkel i en jernvareforretning. Så satte jeg meg i prøverom 2 i fjernsynshuset i Oslo. Og så tenkte jeg på... Og så kom jeg til doble fustasjeopphengsforkoblinger. Ikke av de store, for de faller lett ned. Men de mellomste som... Medium. Akkurat. Dobbel og medium. Ja. Ja. Og da gikk man i studio, og så ble det sånn. Ja, det er bare, jeg er jo mange med her. Ja, det er mange med. Ja, ja. Ja, skulle du kanskje minne om telefonnummeret, så det stod her nå. Jeg skulle ha doble fustasjeopphengsforkoblinger. Og 4-5. Ja. Kan du vente et lite øyeblikk? Jeg tror jeg skal spørre butikksjefen. Jeg er ny her. Du, det er en mann som står her. Vær så snill, ikke kall meg du. Jeg har sagt det. Jeg er ikke noe tilhenger av den unge, friske tonen der. De kan bruke en helt annen de har og si de til meg. Vi skal ha en vennlig og hyggelig tone her i forretningen. Så ikke har vi våre midler. Det er en mann som skal ha et eller annet. Ja, da får de ekspedere ham da, ikke bare stå. Jeg vet ikke hva det er for noe. Ja, men de har gått på kurset deres, og de får sette dem inn i produktene. Ja, skal jeg ta han gjerne for god dag og dag? Hva var det det gjaldt dette? Doble fustasjeopphengsforkoblinger. At det var doble. Ikke de små. Nei, de blir for små. De store. Ja, de blir så svære igjen. De... Ja, det har jeg også. Ja, ja. Ja, vel, har. Nå har vi lagt om lager litt igjen. Det kan få vente litt øyeblikk, bare så skal jeg snakke med... Vi skal ordne denne saken her. Det går så greit. Ja. Vi har veldig oversikt her på. Hva er det han snakker om? Det er det. Nei, men de må da svare. De kan jo få tak i gamle Carlsen på lagret med en gang, så han ordner. Da, hva var det jeg kunne slå til tjeneste med, min herring? Ja. Doble fustasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva sa? Doble. Doble fustasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Ja. Hva var det de skulle ha? Det var doble... Fustasjeopphengsforkoblinger. De vanlige. Ja. Disse her, vær så god. Det blir 20 kroner. Ja. Takk for det, og velkommen tilbake. Carlsen, hva var det han skulle ha av den herren der? Han skulle ha doble fustasjeopphengsforkoblinger, den herren der. Ja. Og hva er det de brukes til, Carlsen? De brukes for å dobbeltkoble fustasjeoppheng. Og genial den da. Det er jo logisk. Ja, det er jo høyeste grad. Men hva var det du sendte med? Det er jo det folk setter og spør på. Hvordan så disse ut? Ja, det får verden aldri vite. Nei, det gjenstår å... Nei, jeg tror ikke man får se, men det ligger jo i ordet. Ja, det gjør vel det. Ja, ja, det er noe... Kanskje Kirsti Sparboe kan gi oss et lite vink om dette. Er hun her? Vi har ringt opp Kirsti og spør, hun var jo med på som vi så her. Ja, jeg så jo det. Ja, jeg vet jo det. God dag, Kirsti Sparboe. Hei, hei, hei. Hei, Kirsti. Harald, du er så pen. Du er så pen på TV. Du er så pen. En lysmester nærmer du ansette på årsgasje. Ja, det er lyset som får rosen. Nei, det er lyset. Ja, takk. Det var lyset som var pent, ja. Ja, nei, du er så slank og pen og blank og fin i øynene. Det er en tryg. Blank og fin i huden. Ja, pen hud og... Du er så fin. Robin Hood blir jeg kalt. Robin Hood, ja. Du husker innspillingen av denne episoden du er, Kirsti? Ja, jeg hadde aldri spilt en sketsj i hele mitt liv, og... Jeg tror ikke jeg fikk noen instruksjon heller. Det bare stå der som kommer Gunnar Haugan inn, og så bare sier det sånn. Bare gjør sånn. Så det, men de var veldig modige, de gutta der som tok meg med og bare kasta meg ut i det. Det var jo, det, ja, det er en stor del av norsk revyhistorie. Det er veldig moro å ha vært med på det.
Nei, men du var veldig flink, Kirsti. Takk skal du ha, Harald, men det var ingen instruktør. Nei. Jeg bare går inn og så gjør det noe sånn, bare du får det til. Men vi hadde vært en fantastisk morsom tid. Ja, det var veldig moro. Men vi har jo jobbet mye sammen, Harald. Ja, vi har jo jobbet i 100 år, vi. Nei, ja, 100 år er vel litt sterkt da, men... Ja, det er ikke langt unna i hvert fall. Et halvt hundre nesten. Ja, det er sant det. Ja, og ledd. Ja, vi har ikke gjort det annet. Man kan ikke vente at folk skal le av noe man ikke ler av selv. Nei, det var ditt motto på januar, husker jeg, da vi spilte hjertelig til stedet. Det var så både du og Rolf at man kan ikke tro at folk skal ha det moro hvis vi ikke har det moro selv. Nei, det er riktig. Men det er riktig. Men det er klart at det er så masse som er privat, og det er jo ikke alt som egner seg på TV. Nei, det skal jeg love deg. Vi hadde en del sketser som... Som ikke kom og se dagslys, nei. Men de hadde holdt i dag. Ja, i dag hadde vi holdt på i dag. Da er det sånn, ja. Utviklingen har gått den veien, altså. Jeg må jo fortelle om Harald, som kanskje ikke folk vet, at uansett, han finner, altså han lager vri på alle ord. For eksempel, vi reiste med hydrofoilbåten, da ble det lykkelig homofilbåten. Ja, selvfølgelig. Og Nidarosdomen ble Nidaroskondomen. Det er jo, må du ikke si, vi sitter i Trondheim. Hva sa du? Du må ikke si det på denne sendingen. Vi sitter i Trondheim. Ja, Trondheim. Du sier jo at alt holder i dag. Oslo ja. Spektrum kan jo selv fortelle hva du kan. Ja, det er jo ikke noe særlig vanskelig å tenke seg. Nei. Det blir en R som første bokstav. Men i alle fall så husker du den slagen med Gluntanga som sang «Vandra videre», gikk Harald rundt og sang «Reis med videre». De trenger jo litt reklame i dag. Ja, men vi fløy jo veldig mye med videre. Ja. Vi gjorde jo det. Vi har hatt fantastiske flyturer også, og ferier. Jeg må fortelle en historie fra Bergen. Vi var på turné med Oslo Nye Teater og spilte en stor musical som heter... hva heter den for noen ting? Husker du, Harald, hva den heter? Shakespeare? Ja. Two Gentlemen of Verona. Two Gentlemen of Verona. To muntre herre fra Verona. Ja. Og da hadde vi et par år tidligere spilt hjertelig til stederevyen i 6 uker for stappfulle hus i Bergen. Og Rolf og Harald hadde jo bodd på Hotel Norge. Jeg var litt mer nøkternt og leide meg en leilighet, så det ble litt billigere. I Finningsdalen? Ja, det var ikke noe billigere der hotelloppholdrommene deres. Nei, i alle fall så kom vi tilbake et par år senere, og vi hadde fri i dag, og vi hadde ikke begynt å ha premiere på den der turnéen vår med Oslo Nye Teater. Og da skulle vi vekke opp gamle minner, skulle du og jeg gå sammen og spise middag på Hotel Norge, inne på grillen der i restauranten der. Og du, Harald er alltid så pen i tøyet, og så ut som en skipsreder, og nylig høy, altså genser og mørkeblå bleser. Så kom vi inn der, og det var midt i den der slipstvangperioden, så kom vi ikke inn, for Harald ikke hadde slips. Og da sto Harald og så på dørvakten på Hotel Norge og sa med store blå øyne, ja, men jeg har jo på meg helt ny bergenser. Ikke så ny genser, helt ny bergenser. Men du husker at jeg fikk slips opp på genseren? Ja, så fikk du slips ut av på genseren. Ja. Og så har jeg denne skinnjakka kostet 4000 kroner, sa jeg. Ja da, bare sånn dyr i tøy, og så hadde du kjøpt deg helt ny bergenser. Nei, men de tok den. Ja, det høres bra ut. Vi kunne sikkert ha snakket helt sene kvelden, men vi må videre i bunken. Og takk for at vi fikk forstyrre deg litt, Kirsti. Ja. Du bor jo i Sør-Sverige, du. Har du det bra i Skåne? Her stormer det og regner litt, men det er veldig spennende. Det er som å være i Nord-Norge. Men det er veldig grønt og fint. Ja, men det var hyggelig. Gullen har vært hos oss, men du må komme snart, du også. Ja, jeg kommer i morgen. Ja. Jeg kommer i morgen med nattoget. Ta nattoget, du. Ok. Ha det riktig bra. Takk for praten. Ha det godt. Ha det.